Hola amigos! Nå er det vår siste dag på Playa del Inglés. Vi flyr hjem I morgen formiddag og I Stavanger I morgen kveld. Det egentlig nok så lange reise sånn, I timer, men det skal nok gå bra da. Kommer selvfølgelig til å savne det været her I Stavanger. Formerapporter at det ganske grusomt vær akkurat I dag. Og det blir da sikkert. Sikkert de nærmeste ukene også, altså. Stavanger en kjekke by. Hadde det ikke vært for været, det jo bare grusomt der. Det vel bare Bergen som har det enda verre I Norge, tror jeg. Ja, ja, nå skal ikke vi snakke om været I Norge. Vi skal rett og slett gå en tur på mot strandpromenaden, mot Tropikalsenter, det vel det heter, ja. Mulligans Irish Pub en veldig pent innredet pub. En av de mest stilfulle på hele Playa del Inglés, tror jeg, med livemusikk hver eneste kveld. Det skal vi høre på litt senere, men her vi på vei bort til Tropikalsenteret. Karaoke Oh,
Det var så langt jeg har fått redigert. Det er mer, det kommer mer. Men jeg blir jo ikke ferdig før vi i Norge. Så det kommer til å komme litt sånn småsnutter fra Gran Canaria de nærmeste dagene fra Norge også. Da. Det er mye god mat her. Vi spiste på et sted som heter Pyramidene, Los Pyramidos. Og der spiste vi lammeskulder. Veldig, veldig godt. Dette er jo for de spesielt interesserte da, men her er hvordan det gikk. Det er hvis noen som ikke har stengt av avspillingen fremdeles.
Og da skal vi ta en ønskereprise. Yellow Submarine. Og med den så får vi bare ønske riktig